Fader, ass. Det ligger ikke noe loot her, så jeg tror det er kutt. Jeg må bare target han her. Om det her ikke er Josef, så target han. Det er det ikke. Oh my god, Josef er god! Det er Josef! Du er den beste spilleren på jord. Hehe, boy. Bare bedre, jeg er bare bedre. Kom med, boy. Oh my god, jeg prøvde å no-scope, jeg angrer. Hva er det han driver med? Hvor er det han skal? Hvis han drar... Vet du hva, det blir spennende å følge med på. Du bygger ikke rundt XP-coinen. Han bytter rundt en XP-coin. Vet du hva, jeg vil ikke ta den. Jeg vil følge med. Dette er spennende. Dette er spennende gameplay. Ok. Ok, så han bygger seg en one by one, bruker mats. For å farme tre. Ok, han mover, han mover. Karen er på rømmen, karen er på rømmen. Han drar ned mot vannet. Han skyter på vannet, han skyter på vannet. Han skyter på vannet. Han går ned til vannet. Når han damager av vannet. Han rygger, han rygger. Dette er skummelt. Han ser en person. Nei! Oh my god, Karl Cranky 90s! Oh my god, du er god player, du. Her, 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 her. Her. Ta launchpaden min, ta launchpaden, her. Ta den, så kan du bevege deg litt kjappere. Ta launchpaden. Ta launchpaden. Nice! Nice! Herlig! Han bytte rampen, han klarte å komme under rampen. Klarer du å gå opp? Der ja, fantastisk play! Herregud, så bra. Ikke fight meg, det er ikke så taktisk. Nei, jeg vil ikke drepe deg, bro. Jeg kan ikke drepe deg. Ja. Hæ? Han startet å gå mot meg, og så bare snudde han meg en gang. Vet du hva, det her blir spennende. Nå skal vi se på gameplay til han kan her. Hvordan er det karen tenker, hvordan er det han spiller? Det er en sånn type kar. Nei! Der er vi en annen kar, det liker vi ikke. Som er på vei hit. Fader, ass. Der er du. Der er du. Å, du koser deg i bobilen, du. Du lever livet, du. Herlig. Herlig, bro. Nice. Da vet vi hvor han er. Han bare chiller i en bobil. Legendarisk, her, ass. Å, what? Hva skjønner man her? Nei, så han stille et sekund. Du tuller, han chiller ikke inn i bobilen fortsatt. Nei. Eller campingvognen, eller hva det er. Han er der fortsatt. Han bare chiller der, da. Det var så fantastisk. Runde 22. Jeg kan ikke adde deg noe, Astrunde. Er du gull eller platen, så skal jeg adde deg senere. Han myver. Nei, karen vet at jeg er her. Jeg løper, jeg løper. Jeg tror ikke han klarer å hitte meg, så det går bra. Løper jeg stikksnakk, så blir det for vanskelig. For han. Så tror vi chiller, jeg tror vi chiller. Vi må bare hjelpe han til å begynne. Er han fortsatt inne i campingvognen? Å, hei på deg! Han bruker shotgun! Å, herregud, han vet virkelig ikke hvordan han spiller spillet. Men han er keen på å vinne, han får placement, let's go! Holy shit, du er cracked! Han har gennet 90 points til game her, folkens, to placements. Han er seriøst insane. Hvis du bare går opp på fjellet, så bare følger vi med på ham. Med sniperen. Der er, jeg bare laser meg stikker, ikke sant? Jeg er protekteren hans, han skal se meg, han skal... Jeg er protekteren hans. Ingen skal få pushe han her. Legit, ser jeg folk i nærheten, sånn som han der. Åh, det har vært så legendarisk! Nei, det er ikke meningen at du skal komme bort hit, da! Come on. Åh, nei, det der var bare dårlig. Han er ikke fort... Det er hodet hans her! Åh. Det er bra, det er bra. Ok, nice. Neste er at han må få topp 5. Han må få topp 5. Mobbing? Det er ikke mobbing, jeg forsvarer han. Det er bodyguard. Det er bodyguard, jo. Nå har vi kar der. Hva skal vi kalle han, folkens? Hva skal vi kalle han? Kom med forslag i chat. Kom med forslag. Han er den beste spilleren, jeg vet det. Det er derfor jeg...
Egentlig sier jeg at jeg forsvarer han, men egentlig så er jeg redd og vil være i nærheten av han, så at han bare wrecker alle som kommer inn. Det er bare for å late som jeg er god. Der, ser han der? Se så strøtt, han gjemmer seg i det lille vinduet der, liksom. Det er så vidt jeg så han. Se der, det er ikke easy snipe i det hele tatt. For det er så tynt, ikke sant? Per, Ole, Gud, ok. Josef! Lol, så mye sier Josef. Onkel Kåre, Ole, Bob. Onkel Kåre, Petter. Skriv... Ja, men Josef var ikke så bad, er han? Nei, Josef så dårlig. Jeg husker ikke om han var... Nei, jeg mener god. Jeg sa god. Skal vi bare... Vi sier Josef, vi sier Josef, vi sier det er Josef. Det er kanskje Josef. Åh, Josef tok en pause og spilte andre spill. Han spilte Call of Duty War... Nei, den nye Call of Duty, og så fant han ut at den ikke var så bra likevel. Og så kom han tilbake til Fortnite, og nå er han dårlig igjen. Det er Josef! Herregud, så kleint du ikke husker han. Nice! Josef, han chiller han, han ser rundt i området. Se på karen! Og han scouter, han scouter! Han ikke sånn, han ser ut vinduene, han ser, hvor er det folk, hvor er det folk? Ok, ok, vi har en pump, vi har en pump. Det betyr at, ok, greit, han har en bedre shotgun enn en pump, det ser vi. Forhåpentligvis, jeg håper ikke han går rundt med en grå pump og så... Der ja! Ok, han holder C4! Nice! Han kaster den på noe helt random. Det ser ut som dette er strategien. Ikke sant, for hvis noen kommer nå... Hvis noen kommer nå, rett til vogna, så bare sprenger han dem i filler. Det er så taktisk play! Det er så taktisk. Herregud, så smart spiller. Der er han søker området, han sjekker. Han imoter. Ok, nice. Jeg vet ikke helt hva han ser på. Det er egentlig ingen spillere der oppe. Det er jeg var der, men så flyttet jeg meg ned hit. Det er litt rart at han ikke ser meg her i busken, så smart som han er. Når man tenker, hvor er han skal rotate? Det er veldig mange spillere igjen. Det er hele 11 spillere i andre sirkel. Hvor er det han skal bevege seg for å ikke bli fokusert på? Hvor er det han skal bevege seg for å ikke bli hittet? Når man tenker, det er 10 sekunder til stormen starter. Han er ikke innenfor. Hvor er det han skal gå? Hvor er det Josef skal gå? Det lurer jeg på. Han ser andre spillere der. Han må ut av den. Selv om han elsker den campingvogna, så må han ut. Og rotater! Han rotater inn i busken! Han må bevege seg. Han må bevege seg videre. Han kan ikke bli der. Han beveger seg. Han beveger seg. Han ser etter campfire. Han farmer opp litt mats. Han farmer opp litt mats. Han beveger seg. He's on the move, boys and girls! He's on the move. Ok. Han rotater. Ah! Ikke ta meg, Josef! Du må huske meg! Søren, altså. Han har litt sinneproblemer, men... Ja. Han skal nok huske, han skal nok huske. Han har litt lack of hukommelse også, så vi får se om han kommer tilbake. Come on, jeg har legit følt med på deg hele runden, og du... Der er, og han rotet til via elven! Herregud, så smart play! Selv om er elven, ja. Han beveger seg opp der. Nice! Nice, vi må følge Josef, legit. Vi må gi han vinner nå. Han har spilt andre spill, jeg vet da, Søren, Overwatch eller hva slags andre spill. Minecraft, eller hva det er. Deilig! Nå får vi launchpad, så nå må vi launche til Josef. Josef skal ha deg vinne her. Jeg skal protect han. Jeg må protect han. Åh, deilig slurfish også. Please! Ikke dø nå, Josef. Hvis jeg ser noen dø i chat nå, da blir jeg... Nei. Ikke si meg at det der var Josef. Åh, jeg kan gi en epic pump. Da kan det være at han klarer å ta siste karen. Om det der var Josef. Nei. Nei. Nei! Nei, det er Josef! Det er... Oh my god! Jeg visste at han overlevde! Han er jo god player! Han er den beste spilleren! Han er faktisk den beste spilleren på jord. Ok, greit, vi rotater inn. Så klart. Jeg visste at Josef skulle overleve da, herregud. Jeg visste jo det. Jeg beklager, Josef. Jeg skal skamme meg. Jeg skjøter 46 headshot. Hei, Josef! Den her er bare til deg. Ja, men herregud, hvordan... Her, Josef, ta den her. Der vet du, han får kose seg med en liten godbit.
Så vi bare beveger oss inn. Kanskje han begynner å huske de gamle dagene. Vi får se. Josef? Å, jeg klarer ikke å plystre. I hvert fall ikke bra. Oh shit! Det. Damn, det skremte meg. Hvordan hittet jeg ikke det? Å nei, herregud, jeg ble egentlig hittet to ganger, jeg, lol. Han der skal søre meg targetet. Vet du hva, jeg må egentlig bare drepe alle i lobbyen. Så at Josef klarer å vinne, easy. Det er det jeg må gjøre. Oh my god! Nei, han har drum gun! Han er bare bedre. Ok, jeg må kanskje chille nå. Please, Josef! Slakt alle meter, vær snill. Jeg vet ikke jeg ved deg nå, men nå må du slakte alle sammen, please. Please! Jeg må fighte han karen med drum gun. Ok, han ble slaktet. Ikke tenk på det, Josef. Jeg chiller. Det går bra, det går bra. Jeg kommer til deg nå, bro. Jeg kommer til deg nå. I'm on my way. Noen døde. Josef, ikke si meg at det var deg. Ikke si at det var deg. Fader ass, jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke. I don't know! Fader ass. Det ligger ikke noe loot her, så jeg tror det er kutt. Jeg må bare target han her. Om det her ikke er Josef, så target han. Det er det ikke. Oh my god, Josef er god! Det er Josef! Du er den beste spilleren på jord. Se på karen nå. Han klipper det. Åh, shit. Det var derfor han stod stille. Josef er så kløkt! Herregud, så god spiller. Går det an å bli bedre? Vet du hva? Jeg ser opp til han. Han er, ja. Jeg må lære han, jeg. Han er så god. Josef, nå må du bare huske at det her er meg, ok? Husk alt vi har vært igjennom sammen. Ok? Husk alt vi har vært igjennom. Lykke til på reisen inn til sirkelen, Josef. Der har du. I believe. Det er tre spill igjen! Meg, Josef og han karen her! Vet du hva? YOLO. Alt for Josef. Jeg skal kjøre meg targetet han her. Ah! Come on, please. Ja, launcha. Nice. Egentlig ikke. Kinda nice. Og den launcher meg etter. Nice launch meg da. Yes! Let's go! Let's go! Nå er det bare meg og Josef igjen. Hvordan klarte vi det her? Oh my god. Josef, jeg vet det er dritig om helsniper, men nå må du roe ned. Nå må du huske alle minnene våre sammen. Legit, Josef. Du må huske alle våre minner. Jeg vet du har litt sånne problemer med at du er litt desperat på å slakte folk, men... Vet du hva? I believe. Come on. Det er bra. Jeg må trene han opp. Det er 1v1. Nå må jeg lære Josef. Jeg må få tilbake minnet nå, for at han skal få tilbake minnet, ikke sant? Og huske the old days, så må han få tilbake skillsa, ikke sant? I Fortnite. Så nå må vi trene han opp litt. Ok? Han husker det! Han husker oss! Han husker oss faktisk! Han husker oss! Josef, du husker oss! Du husker meg! Du husker streamen? Faktisk! Han husker det var mye enklere enn jeg trodde. Josef, her. Josef. Nei, men du må jo ta lootet mitt da! Ok, jeg bare launcher det. Det går bra, Josef, ta det med ro. Ta det med ro. Du husker meg. Det er så legendarisk. Yes, go. Let's go. Vi søren oss for en legend. Jeg nekter å vinne. Det er så koselig å møte deg, Josef. Husker du jeg sa det? Vi skulle møtes om noen sesonger. Nei, ta med ro nå, Josef! Nå roer du deg. Det er litt skummelt når du kommer med den pumpen rett mot meg. Skjønner du det? Det er litt skummelt for meg. Ok? Jeg blir litt redd nå, du skjønner det. Jeg håper du skjønner det.
Herlig! Nei, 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 jeg blir redd, Josef! Nå må jeg, nei! Du må, ja! Det har vært en fantastisk å se deg igjen! Oh my god, du strømmer så mye! Vet du det? Her, du skal få komme hit, jeg beklager meg at du behandler deg sånn, det er slemt av meg. Åh, jeg må bare si tusen takk, Josef, for at vi møttes igjen. Det var utrolig hyggelig, og så håper jeg at vi møtes igjen om noen sesonger, ok? Jeg håper ikke dette er slutten. Ok? Du skal få vinne. Jeg nekter å vinne, Josef. Jeg håper vi møtes igjen om noen sesonger, ok? Herlig! Bra på! Kom an, du klarer det nå! Du hitter meg! Kom an, Josef! Dette er... Nei! Dette er det jeg trenger... Nei! Ikke dø! Kom an, kom an! Her, nesten! Der også! Nå kommer jeg til å hoppe nå, så hitter meg mid there. Nesten! Kom an! Det er bra, det er bra! Herlig, Josef! Herlig! Det er nesten, det er nesten! Let's go, Josef! Utrolig! Utrolig bra spilt, ja. Det der skal celebrates. Helt enig, bro. Utrolig bra spilt. Det var så mye strategi innenfor denne runden her til Josef, at det var 100% fortjent. 100%. Ja, men sånn, han var faktisk god player. Jeg trodde. Jeg var litt redd for, siden han, jeg visste at han var pro player, ikke sant, og verdens beste spiller. Men når han har tatt pause og spilt andre spill, så trodde jeg at han nå, at han dessverre hadde mistet de skillsene og skulle dø. Og likevel så klarer han å heavy stamp en kar, slakte en annen kar, og nå hente vinnet. Utrolig bra spilt! Fy søren! Vet du hva, legit, jeg tror det der kommer nok til å bli video, ass. Virkelig. Det der kommer 100% til å bli video. Og hvis du ser den videoen her, legg inn en like for Josef, ok? Hvis vi når, etter søren, rolig i hvert fall, 3000 pluss likes, mer enn 3000 likes, easy, så kommer vi til å møte Josef igjen. Da kommer vi til å møte Josef om noen sesonger igjen, ok? Så legg en like på denne, holdt jeg på å si, streamen og videoen. Abonner på kanalen, trykk på bjella. Kål dagen her så, folkens. Jeg tror det er pris på å støtte kanalen utrolig mye. Så takk skal folkens, jeg ses vel stream. Ha det bra!